Mikael, 2 år siden forrige innhopp for A-laget for Rosenborg I går, det gikk bra? Ja, det gikk fint. Det var veldig gøy. Hvordan opplevde du? Det var jo 10 minutter, så drøye 10 minutter, men ja. Hvordan var det? Nei, det var... Jeg fikk fin beskjed av trenerene før jeg kom inn at jeg skulle bare slippe meg løs og gjøre det jeg god på, så prøvde jeg ikke tenke så mye på at det var A-laget til Rosenborg, så jeg bare prøvde å gjøre det. Jeg var god på, og jeg følte det gikk ganske fint. Ja. Det god motstand vi møtte, og du klarer å slippe ned skuldrene, så du var ikke nervøs? Nei, litt I starten, men så fikk jeg en god første involvering, og da tenkte jeg bare at jeg måtte slippe meg løs. Det var bare en treningskamp, så jeg måtte bare vise hva jeg var god for. Hvordan det å være på leir da? Kamp jo en ting, men du skal være her I Portugal som A-laget I 14 dager. Mm. Nei, det veldig tungt. Det mye springing, og det... Ja, det veldig tungt. Begynner å bli litt tung I bena, men det går fint. Allerede? Det 10 dager igjen? Ja, litt tung I bena. Ja, det gresset kanskje som gjør det. Ja, så jeg kjenner litt I leggene, men det går fint. Er det tøffe krav fra trenerene? Ja, det ganske mye du hører dem på siden. Ja. Så det tøffe krav. Hvordan det på hotellet? Hvordan får dere guttene tida til å gå? Nei, vi gjør egentlig ikke så mye. Vi sitter I sofaen og holder med telefonene og... Jeg tok med Playstation, men TV-en funket ikke, så det var... nedtur. Ja, det var nedtur. Skikkelig nedtur, det var. Så, ja.